So nervous. Ja, hier ist Hilfe. Ja, hier oder? Så da vi før på jordet. Ja. Satan, hadde jeg ikke tatt livet av deg engang. Jeg har ikke truffet deg. Aha, mitt hjerte. Gi det igjen. Legg den igjen. Oi, bak deg! Nei, nei. Hvad betyder det symbolet der ved manden? Jeg ved ikke. Hvorfor det... Det er indenfor i hvert fald. Det er folk rett oppe på toppen, må jeg være. Jeg vet ikke hva det betyr at mannen blinker. Det kan ikke bli noe mindre enn denne ringen her. Oi! Der. Ja! Nei! Satan! Det der er så bra gjort.